Askeladden i Dovregubbens hall. Endelig har noen laget en helaftens live-action norsk film basert på norske eventyr. Det var på tide. Den som har gjort det er Mikkel Brenner Sandemose. Hvor tar jeg det fra? Med Vebjørn Enger som Askeladden og Eili Harbo som prinsessa. Og en del andre folk. Ja, Askeladden begynner skikkelig bra, synes jeg. Jeg liker tonen, jeg liker looken. Jeg var litt redd for at du skulle se sånn norsk billig ut. Det gjør det ikke i det hele tatt. Det ser veldig bra ut faktisk. Nydelige set pieces. Bare et par ørsmå unntak. Veldig sterke farger, bruk av røyk. Kul blanding av fake og ekte. Jeg liker den filmset-looken veldig godt da. Det er ikke alle som gjør, men ja. Det er mye her som er i naturen også. I hvert fall en del av naturen er filmet i Norge, tror jeg. Akkurat hva som vet jeg ikke. Det var en norsk, tsjekkisk, irsk samproduksjon. Her er det vel litt sånn all over the place. Jeg likte bare den visuelle stilen veldig godt da. Skuespillet er for det meste bra. Vebjørn Enger, Askeladden selv, gjør en veldig god jobb. Veldig flink til å prate bokmål. For han har egentlig dialekt. Eili Harbo, prinsessa, prater også bokmål. Kanskje ikke helt like vellykka. Blir litt stivt noen ganger. Noen av replikkene blir litt sånn, men det kan være manuset. Kommer tilbake til det. Per og Paul. Paul sto for mesteparten av humoren. Han likte jeg godt. Han var god. Og ja, det var en ganske vittig. Personlig synes jeg Gard Eidsvoll var den morsomste, egentlig. Han hadde et par replikker som jeg lo av da. Per, kanskje, der kom de der litt sånn off-replikkene av og til. Vet ikke om det var han eller manuset. Det er ikke godt å si. Det kan ha vært manuset, for manuset er nok kanskje det mest kritikkverdige med filmen. Selv om det er ok for det meste, så er det litt sånn amatøraktig noen ganger. Og språket er veldig moderne. Antageligvis er det bare meningen, men det blir kanskje litt rart. Igjen, ikke noe jeg hadde så mye imot. Historien, det går litt fort fra det ene til det andre og sånn. Men begge manusforfattere har nesten ikke lagd noen ting før, eller skrivet noen ting før, så det er nok bare mangel på erfaring. Forresten så er det litt rart, og så bare sånn, hei, her er 53 millioner kroner, lag film. Ok, dere to, kan dere skrive manus, eller? Kom hit. Men det her er en familiefilm, det er en barnefilm mer enn en voksenfilm, så jeg synes ikke dialogen trenger å vektlegge så innmari mye, som visse anmeldere har gjort. For pacinga er knallbra, synes jeg. Det er aldri kjedelig. Den har noen veldig kule scener, spesielt en veldig kul scene som jeg bare storkoste meg under. Kuleste scene i filmen. Legg igjen en kommentar om hva som var din favorittscene i filmen, men ikke spoil for mye. Mange digitale shots her, og de er for det meste top notch faktisk. Også CGI-effektene med Dovregubben og sånn ser veldig bra ut. Filmen har mye humor, veldig lettbeint stil som sagt. Kanskje litt i overkant lettbeint. Du får aldri noe sånn særlig følelse av at det er noe særlig fare egentlig. Igjen så skal det jo være en familiefilm, så da, som jeg sa tidligere, jeg likte starten best. Det gikk litt ned etter det. Score! Første del en 8er, andre del en 6er. Blander de sammen. Hva får vi da? Da får vi en 7er. Jeg tror jeg går for en 7 av 10 til Askeladden i Dovregubbens hall. Ok, det var det. Kommenter, abonner, like eller dislike. Ja, vi får bare prates da.